er mer enn bare sport og en hobby. Det er en livsstil, rett og slett. En dag i stallen er aldri lik. Man lærer noe nytt hver dag. Ridning er noe man har livet ut. Man går liksom ikke lei. Man knytter et veldig fast vennskap til en hest. Det blir den trofaste vennen din som blir glad for å se deg, akkurat som hun når du kommer inn på skolen. Ridning, det er liksom stallen og konkurranseridning og tillit og vennskap, da. Man lærer utrolig mye av det.